Vi skal gå gjennom navn på Båthud, nærmere bestemt på en klinkbygd Torøng, også kalt Færing, bygd i Romsdalen. Båthuden deles inn i tre deler, botten, rem og ripe. Botten består av disse to delene, kjølbord, også kalt underhuing, og hals. Remmen består av disse to bordene, underrem og øvrem. Helt øverst kommer ripå, kalt ripbordet eller fastbordet. Så kommer det en list kalt langise, 2 centimeter brei og 1 centimeter tjukk. Innom kommer innlegget, ca. 5 centimeter oppe og 1 centimeter nede. Vaterbord er vanlig over innlegget. Innerst kommer det en skvettripe.